Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så har jeg en Halloween tutorial som dere kan se. Det her er litt tenkt at dere kan på en måte kombinere det med et kostyme, om det er heks eller vampyr eller hva det nå måtte være. Så er det her bare på en måte et grunnforslag til hva dere kan sminke dere som. Jeg starter med Smashbox Photo Finish Foundation Primer, og så bare smører jeg meg kjapt inn med det. Det er ikke noe fancy-pansy. Helt vanlig primer. Så tar jeg foundation. I dag så bruker jeg Isadora Wake Up Makeup i 02 Sun. Den foundation her var utrolig bra, og jeg bruker bare Real Techniques sin sånn, det heter jo ikke Beauty Blender, men det er det jeg bruker, og det synes jeg er helt genialt å ta på seg foundation med. Den her var utrolig bra, det var første gangen jeg brukte den, men jeg synes han er utrolig bra, så det blir ikke siste gang, for å si det sånn. Jeg passer også på at jeg får det litt nedover halsen, sånn at ikke ansiktet mitt skiller seg veldig ut fra resten. Som første concealer så bruker jeg CoverGirl og Olay Simply Ageless Eye Concealer, som jeg igjen bruker den svampen på, og så legger jeg det litt sånn steder som jeg har lyst til å, altså den er ganske lys, så jeg highlighter nesten litt, men så jeg legger den i panna litt nedover nesa og på tuppen av haka, og blander den bare ut med den svampen. Så har jeg concealeren jeg bruker under øya, det er Instant Anti-Age Deracer Eye, som jeg bruker bare med at jeg legger en slags trekantform under øya, og så blander jeg den ut med formen. Som dere ser, så danser jeg litt innimellom, for jeg hørte på musikk mens jeg sminket meg, så da blir det litt dansing underveis. Så er det over til øya, da er det Paint Pot fra MAC i Painterly, som jeg alltid bruker. Jeg legger det på med en kost, og så bare blander jeg det ut med fingeren, for det synes jeg er enklere. Jeg legger det også litt under øyet. Så er det over til øyenskyggen. Jeg bruker NYX Full Throttle, og jeg vet faktisk ikke helt hva fargen er, men jeg tror det er 01 som er det her. Da bruker jeg den lyseste brune, som jeg legger over hele øyet, og så blander jeg den ut med en sånn blending kost før jeg går videre. Da tar jeg den mørkeste fargen i paletten her, og bare legger i creasen, og så vidt akkurat i ytterste kanten av øyet, og så blander jeg den ut også, og den blander jeg ganske godt ut, sånn at det virkelig på en måte, det syns jo, men at det skal være godt blandet. Jeg går så videre igjen tilbake til den brune fargen, som jeg legger ganske godt under øyet. Der vil jeg at det skal synes litt, så jeg brukte ganske mye. Og så tar jeg da denne flotte, fantastiske øyenskyggen fra Effect Makeup i fargen 0036, som vi fikk i den siste glosserboksen, og den bruker jeg på en måte til å highlighte øyelokket mitt, så jeg tar litt på fingeren og legger det akkurat på det høyeste punktet på øyelokket, og så blander jeg den ut igjen, og jeg synes det ble utrolig fint. Så er det videre til bryn. Jeg har faktisk begynt å bruke øyenbrynspenn. Det er fra Studio 10, det er også noe vi fikk i en glosserboks, og da bruker jeg bare, jeg bruker ikke highlighter enden, men bare fargesiden. Og så går jeg over selvfølgelig med det beste jeg vet, og det er Makeup Mecca Easy Peasy Brow Gel, som jeg bare går over etterpå for å sette øyenbrynene mine litt, og her synger jeg. Så krøller vi øyenvippene, som alltid, før vi går over til første maskaraen, for jeg bruker to maskaraer, for nå vil jeg at det skal synes. Første er Clinique High Impact Mascara, som jeg synes den her er så utrolig bra. Så har vi Maybelline New York The Falsies Push Up Drama, som igjen er også fantastisk. Den her har jeg snakket om, og jeg har forelsket meg helt i den mascaraen her. Den tar jeg også på de nederste vippene mine, så går jeg tilbake til øyenskyggen og tar den helt lyse fargen som jeg bruker til highlighter med. Den legger jeg under øyenbrynet, og så passer jeg på at jeg blander ut litt, og så legger jeg den også i øyekroken, som jeg kaller det, bare for å highlighte det der. Så går vi videre til bronzer, og da bruker jeg e.l.f. Contouring Blush og bronzer i St. Lucia. Jeg tar ikke mye, for det første så har jeg kanskje brukt bronzer en gang til før,
Og så må man lage et uttrykk, men jeg bare legger litt grann i akkurat i kinnet der og i panna som dere ser, over til 17 pressed powder som der som jeg alltid bruker, og det i nicely neutral, som jeg da bare går over hele ansiktet og setter foundation og sminka. Jeg går også nedover halsen som dere ser, og så det blush. Det her fra Glaze Visage, og den har ikke noe navn. Jeg tror det farge 15 som jeg da legger i kinna. Så går vi over til leppekombinasjonen. Det NYX Full Throttle Lipstick i fargen 10 som jeg da tar på først. Den leppekombinasjonen her synes jeg var utrolig fin, så det tror jeg noe jeg kommer til å bruke veldig mye i vinter. Jeg legger da bare ikke et tjukt lag med farge, for den her kan bli ganske mørk hvis jeg tar på mye. Så til slutt så tar jeg Tanya Burr Cosmetics Lip Gloss i fargen Bewitching. Den her fikk jeg i en Tanya Burr-kalender i fjor, og jeg synes fargen var utrolig fin, og jeg likte kombinasjonen veldig, veldig godt. Det her da det ferdige resultatet. Håper dere likte den videoen her. Send meg et bilde hvis dere prøver dere på sminkelooken. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker, og så snakkes vi. Ha det!